voldsomt mye penger du har med deg, Inge. Ja, her det faktisk par tusen mål. De cellene jo litt unike, jeg har aldri sett de. Skal du ha en 200 mål? Ja, takk skal du ha. Og der har vi gullbær og våge på den. Brenner disse som vanlige sedler, eller? La oss prøve å brenne en sedle og se. Skal vi gjøre det? Ja, ja, ja. Å, ja. Den, da, men det, folk svirer opp mye penger nå til jul. Ja. Hvis vi legger en sedel i sprit, da skulle det brenne enda mer. Ja, prinsippet skulle han vel dyppe han litt der. Ja. Ta han ut sånn. Ja. Okay. Vi prøver da. Ja, prøv. Svir opp. Å, ja. Den brenner godt. Ja, yes. Veldig bra. Men se, den er like fin. Hvis vi prøver å få en litt farge på den flammen. Litiumklorid. Se her. Å, ja. Se her. Det blir jo ekstra spennende. Ja. Kobberklorid. Se her. Å, ja. Den er fin. Fin effekt. Fin blå farge. Natriumklorid. Ja. Ja, klar gul. Ja, se her. Ja. Ja. En til, og da prøver vi kaliumklorid. Der kommer han. Åja. Der ser. Ja. Flott. Altså, alle de stoffene brenner med fossilflamme. Ja. Og sedlen, denne her, ja, går nok inn. Nesten like god. Ja, de går nok inn pølsebod, de på 17 år. De gjør nok det. Ikke den. Ikke den første. Nei.